I 1973 spilte han på Stokke. I 87 på Eik Tønsberg. I 91 debuterte han for Norge. I 95 på Besiktas. I 1996 på Manchester United. Og I 2005 spilte han på Vålerenga. Nå spiller jeg på Unibet. Det jeg og 200 000 andre nordmenn får oss Unibet, får vi høye odds, så vi vinner mer hver gang vi vinner. Nå gir vi deg 1000 kroner I startbonus. Unibet av spillere for spillere.